Så da er jeg på vei bort til bålguttene som driver på å bygge opp slinningsbålet. Det som er så utrolig imponerende med bålguttene er at de bygger verdens høyeste bål hvert eneste år for hånd. Og det er en av stolthetene som de bålguttene holder veldig tett til seg selv. Det er at de ikke trenger hjelp av kran og sånne ting for å få bålet ferdig. De legger ned hardt arbeid for å fullføre jobben. For dere som ikke har joinet Discorden, den har blitt ganske populær i det siste. Jeg håper du vurderer å bli med i Discorden for å få hjelp og sånne ting der nå. Det er blitt et ganske kult samfunn. Så ja, join Discord. Om dere vil, så kan dere bli med på Snapchat også og se hva jeg lastet opp der. Jeg kan også ta opp noen bilder fra Discord fra dagens spark. Så kan jeg bare sette på en timelapse og kjøre til slinningsbålet. What you think about when you're born into a fire? Let them burn it out. Sell them to the richest buyer. They wanna let the world decay. They tell us lies and fade away, fade away. We feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake at the back of the pack, kill it anyway. Listen up now, because we're never dropping out. Beat the odds, beat the big house. Our brains are bigger than the doubt. We've been thinking for ourselves, never let the truth fade away. This is bigger than ourselves, we won't let the world burn away, burn away. We feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake at the back of the pack, kill it anyway. To blame, haters face the world's mistakes. Wake at the back of the pack, kill it anyway. And we feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake at the back of the pack, kill it anyway. To blame, haters face the world's mistakes. Wake at the back of the pack, kill it anyway. Ja, jeg kjørte litt feil, men jeg kom fram. Som du ser, der borte, bålguttene er i full sving. De driver sikkert og lager pallekasser. Er det greit å komme over? Er det greit å komme over? Jeg tenkte å lage en YouTube-film. Tenkte å lage en film til ut.
Kjekt å lage film til YouTube. Ja, for all del. Yes. Konge. Det blir litt annet perspektiv når man kommer så nært, da, hvor stort det er. Det er bra stemning? Ja. Hva er det som skjer her, da? Stupetårn. Stupetårn, ja. Da skal dere begynne å løfte opp? Ja, det kan sikkert være kult å filme hvis du vil. Ja, fikk med meg at de driver opp og knytter seg fast til bålet. Og så driver de og sjekker om de sitter fast eller ikke med å lene seg fremover. Det er noe av det sykeste jeg har sett. Alle sammen har ikke gjort seg klar helt annet, men det er i hvert fall 2 stykker så langt som har knyttet seg fast til bålet, da. Hva er det som skal løftes opp nå, da? Nå er det først en pallekastpalle, og så er det sånne vanlige engangspaller som skal opp. For å fylle opp i midten, sånn at du fyller opp i rammeverket. Og så etter det skal vi opp med europaller. Så blir det på en måte en repeat igjen av den prosessen. Ok, så i starten så er det pallekasse, er det som du starter med? En pallekasse skal opp nå, for den skal tette igjen det hullet som er der oppe. Og så etter det så er det engangspaller for å fylle opp i midten. Ja. Og så etter det så kommer europaller som skal opp på der som for å få lokk da. Ja, akkurat. Og så oppå europallene igjen så kommer jo nye kasser, så vi har nettopp stått opp nå. Ja, så dere bruker europaller fortsatt oppå her da? Jeg trodde at europallene stopper der fundamentet er. Det blir brukt mellom hvert eneste lag da. Ok. Sånn, ja. Kult. Hva farger hjelm du da? Så bålet nå er ca. 12-14 meter. Hvor mye dere har igjen å gå på før dere er ferdige, tror dere? Vent og se. Skal smelte steget da. Nå ser det ut som bålguttene har sikret seg og gjør seg klar til å begynne å løfte opp paller. Skal vi sande? Ja. Sand! Da er jeg med svinningsbålet og står med en av bålguttene, så jeg tenkte å stille noen par spørsmål til. Hvis jeg skulle stilt et ultimatum da, om jeg hadde kommet med en kranflåte hit, og jeg hadde sagt at jeg har satt opp masse øl til dere kan bare sette dere ned, drikke øl, spise pizza, så tar kranflåten seg av resten. Da hadde jeg nok svart takk for tilbudet, men bålet det skal bygges for hånd, og sånn kommer det alltid til å være. I hvert fall så lenge jeg er her nede, og så lenge vi holder på, den gjengen som er her nå. Så ja, sånn er det. Yes, det er faktisk en av de stolthetene som bålguttene er veldig kry av. Det er at hvert eneste år så er det bålbygging via dugnad, og dere ble jo slått av noen karer. Jeg vet ikke hvor det var i Nederland. Det var vel Østerrike, Nederland, noe sånt. Slått og slått. Jeg vil ikke si vi ble slått med tanke på at det var bygd med kran, da. Heist opp med moduler. Vi bygger jo da alt for hånd. Så dette er jo også en frivillig dugnad, da. Det er jo egentlig ganske flaut da, at for å slå bålguttene så trenger de kran for å... Hvor mye høyere? Det var bare litt over 10 meter høyere. Ja, noe sånt. Ja, det er for dårlig. Når du klarer å bygge et så sinnssykt høyt bål for hånd, da jeg kan absolutt si at man kan være stolt av akkurat det da. Og du har holdt på hvor lenge? Jeg har holdt på siden 2018. Da hadde jeg min første natt her nede, bygde bål. Og så ga det mersmak, og begynte å komme aktivt da i 2019 og har vært der siden da. Utrolig kult. Så dere startet nå i 1. mai. 1. mai.
Og dere holder på hver dag da? Ja, stort sett hver dag frem til 25. juni, så da er tenningsdato. Ja. Og hvor mange timer for dag? Nei, det varierer alt fra 3-4 til 10-11 timer. Det varierer, spørs på vær, spørs på hvor mange folk som dukker opp, og ja, egentlig. Ja. Jeg husker i hvert fall i 2016 da det ble litt... dere ble litt stresset, for dere skulle nå målet med å komme til 47 meter. Jeg var ikke med på det, men rekordbålet, det var mye stress rundt det. Men de klarte jo det. Ja, jeg husker at jeg tenkte liksom at hvis jeg trenger hjelp, så dro jeg ned. Jeg tror jeg bygde 4 pallekasser eller noe sånt. Ja. Og jeg fikk bare en liten smak på hvor mye arbeid det er å bare bygge pallekasser. Hendene mine ble jo ødelagt av det oppe på hamre så mye. Ja, det er jo en tung jobb, absolutt. Men det er noe vi trives med og er veldig stolte over. Så, ja. Ja. Utrolig kult. Det er jo andre folk i Norge som bygger bål. For eksempel Bergen, de bygger noen tønnebål og sånt. Jeg vet ikke om de bygger for hånd, men... Det er vel, så vidt jeg vet, for hånd, ja. Men det er jo langt ifra. Ja, det er... Langt ifra det vi holder på med. Langt ifra. Om jeg skal få si det selv. Men ja, her i Ålesund, Slinningsbålet, det er verdens høyeste håndbygde bål som blir bygd hvert eneste år, og man kan si med sikkerhet at det er ingen andre i verden som gjør en sånn god jobb som det er her nå, som det bålguttene driver med. Så absolutt en av Ålesunds stolthet, det er å være med på sankthansaften eller når det blir tent. Det har blitt mye mer fest rundt det også med fyrverkeri og sånt, så det er utrolig kult å være her når det brenner. Og det er jo en av tingene du også er litt så stolt av når dere skal sette fyr på det. Absolutt. Det er en veldig spesiell følelse når du klatrer opp for å tenne bålet. Og det er 2 måneder arbeid som du ser sakte, men sikkert brenne opp. Men det er en ubeskrivelig følelse, men en veldig god en. Det er veldig rart at du legger ned så mye arbeid, mange timer, mange dager, for så bare brenner opp. Det bygges opp. Det er fest rundt det, og det brennes ned, og det ser helt sinnssykt ut. Alle driver opp og venter på at når det skal falle. Du kan stå 200 meter unna, og når det detter, så kjenner du varmen bare. Absolutt. Utrolig fint. Når det begynte med å bygge bål, det var i sånn 1960. Ja, det har holdt på lenge. Ja, og det som er så imponerende, det er at det har vært ingen dødsfall. Ingen dødsfall. Så det har vært et ganske skadefritt område. Jeg hørte en sånn myte om at det var noen som mistet ned en spiker og den satt fast i hodet på noen. Stemmer det? Aldri hørt om. Det tviler jeg. Det tror jeg er vandrehistorie. Ja, jeg tror det er mange vandrehistorier rundt det bålet her nå. Men det er faktisk ganske imponerende at ingen har mistet ned en hammer og skader skjedd. Så det er også ganske imponerende at når du bygger så et bål, dette bålet her skal bli 35 kanskje? Mellom 30-40, ja. 30-40. Så ja. Det er ganske sykt. Folk klatrer opp der nå, ingen dør. Sikkerheten den tas på alvor. Ja, det er bra. Det er ganske sprøtt. Det er ikke noe mer å si enn det, egentlig. Det er ganske sykt. Det er bare å stå på videre, gutta. Snakkes! Ha det! Så vi får se om jeg lager en ny video der jeg drar ned når de skal tenne det. For det er jo også ganske kult. Hele fjorden her nå blir også fullt med båter som skal se på bålet. Kongebåten bruker jo også komme hit og se på. Det er jo ganske kult at kongefamilien drar ned for å se. Ja, utrolig kult. Jeg kan ikke si annet enn å være stolt av å komme fra Ålesund som har et så kult sankthansbål å se på hvert eneste år. Jeg kommer kanskje til å dra ned for å se når de skal tenne det og vise fyrverkeriet og alt det som er rundt.
så det kan jo bli en annen kul video. Men akkurat nå, om du liker det du ser, abonner og kommenter, så kan vi snakkes i en annen episode. Ha det godt!